Hallo, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I den videoen vil jeg vise en PRC-77 brukt som relé-stasjon. Og for å få til et relé-samband så trenger vi to stasjoner. Og det jeg har med meg her er en komplett stasjon. Jeg har gjennom mange år hatt flere oppdrag hvor jeg har satt opp relé-stasjonen med dette utstyret på fjelltopper. Så her har vi en komplett PRC-77 med antenne og mikrotelefon. Her har vi relé-kabelen, og her har vi en stasjon til. Skal vi koble opp en relé-stasjon her. Ja, da har jeg satt opp en komplett relé-stasjon her med to radioer og relé-kabel. Her er håndboka for PRC-77, og bakerst her har vi frekvenskartet som viser lovlige frekvenser for relédrift. Vi skal nå bruke 51 MHz og 70 MHz, og utifra kartet så er det helt lovlig område her. Nå skal vi koble opp relékabel. Her har vi den ene med mikrotelefon-tilkobling. Vi kobler en mikrotelefon på der. Og i den andre enden er det en uten, og den kobler vi på den. Nå går den her på 51 MHz, og den på 70 MHz. Hvis jeg nå skal gå ut på 70 MHz, så kan jeg bruke denne her. Så jeg går ut på frekvensen til den, så bruker jeg den. For å få det her til å virke, så må jeg sette bryterne i posisjon retrans. Sånn. Kabelen er til å feste på den måten. Her er et komplett oppsett med relé-stasjon. Avstand bør være lengst mulig. Det er derfor kabelen er ganske lang. Nå er det klart til å opprette relé-samband. Nå skal vi kjøre ut og sette opp det her på et fjell. Og så skal vi ha en crossband-repeater mellom to radioamatører. En som opererer på 4 meter, og en som opererer på 6 meter. Så skal vi teste ut det her for første gang nå. Og her er kartet over sambandene vi skal sette opp nå. Fra Larvik til fjellet, og opp til, fra fjellet til Sandefjord. Klokka klar, da skal vi prøve å koble opp relé-forbindelsen her over. Da begynner det å virke med noe. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ja, da begynner det å virke. Kan du prate litt nærmere mikrofonen, over? Ja, det begynner å virke, så da skal jeg prøve å koble opp ledningen. Jeg skal først prøve å kalle opp eller en TK på 51,5. Kan du flytte til 51,5, over? La en GEA, dette det 6M, ja, over. Ja, du sterk og klar her. Skal jeg prøve å kalle opp LA1 TKA også? Vent litt. LA1 TKA, dette det 6M, ja, over. Ja, det mottatt. Kan du prøve å kalle opp LA1 GEA nå, så skal vi se om det funker her, over. TK, NG, jeg kan lese det litt hus, men ellers er helt klar. TK og 6NC er et GEA tilbake, ja. Jeg kan, sambandet er, går helt perfekt. Over til deg, 6NC. Ja. Ja, takk for det, LA1GEA. Og da ble relé-sendingen vellykket. Og hvis du likte min video, så kan du trykke på abonner-knappen.